Hallo, jeg heter Renate, og i dag har jeg lyst til å komme med en oppmuntring til dere. Det står i Salme 106, 1-2. Der står det: Halleluja! Takk Herren, for han er god. Evig varer hans miskunn. Hvem kan nevne alle Herrens storverk? Fortelle om det herlige han har gjort. Og selv i denne tida her, så mener jeg at vi skal takke Gud, fordi han er fremdeles god. Og evig varer hans miskunn, står det, og det vil si at det varer ennå. Hans miskunn. Og når Gud viser miskunn, så vil jeg si at han har miskunnskaper. Han har ikke kunnskaper lenger om våre synder og våre svikt. Og da er han bare god og barmhjertig. Og i en tid som denne må vi ikke glemme å se tilbake på alle de store tingene som Gud har gjort. Både de store og de små tingene som Gud gjør. Fordi han er bare god, og han gjør gode ting, og han fortjener en takk.